Alla sjekker jeg nye hjelmen min da. Saftig. Aha, de var fine, ja. Stille. Men Jørn, ja. Jeg tror du skal reparere snart. Reparere? Utstyret ditt. Åh, oh, er det noe med det da? Ja. Ja, jeg får gjøre det når vi... Hvis du ser deg en sånn gul mann oppe i skjermen min en stand. Åh, oh, ja. Hei det. Det betyr at utstyret ditt helt på å bli slitt. Ja. Det er jo litt kul mekanikk, skulle du si, eller game design. Ja, hvis du synes det blir irriterende, så... Ikke at det er så ofte, da. Nei. Men når du feirer og dør hele tiden, da mest du ganske mye sånn... Durer deg videre til. Og det er litt i forhold til når du dør, ja. Ja, du okay. Feirer og dør hele tiden. Ja, for jeg kan ikke huske på å ha den der, liksom, mens jeg hadde munkaren. Åh, munkaren! Munkholmen. Nei, men når du driver og leveler, så bytter du jo ut, girl. Ja, jeg synes. Så da er det ikke så ofte at du... Ja. Du skjønner. Ja, skjønner, skjønner. Skjønner. Ja, nei, vi har altså et keep som er... breached, hva vil jeg si? Nei, det har kommet inn folk i keepet da, ute hos oss. Ja, ja. Ransk fanskapet. Ja. Du sa at du ikke var nazist. Ja. Neida. Kjem på VG i morgen. Bjørn Hol er nazist. Det har tatt seg ut det. Ja, han er nordlendingen, vet du. Ja, det har jeg tenkt på, ja. Hva er det da? Det er et maskineri. Ja, en sånn... Han og slag. Ja, jeg vet ikke. Er det noe sånn backstory og sånn til de karakterene vi er? Ja, det er det. Hvis du... Jeg er ikke sikkert du har fått det med, men det ligger sånn bøker sånn rundt omkring. Ja. Så forteller jeg meg så lite av historie sånn i forskjellige, i flere deler, som for eksempel... Siste Crusaderen eller noe sånt. Men sånn i forhold til dem vi styrer, skulle du si? Nei, det vet jeg ikke. Nei, ok. Åh, jeg har lært noe nytt. Jeg har ikke fælt med. Du er ikke en sånn lore keys, kanskje? For meg med main storyen, sånn halvveis også. Ja. Ja, det var det egentlig det. Ja, jeg er litt der, ja. Det er litt sånn jeg liker på en måte... Liksom klarer å fortelle loren på en kul måte. Sånn som Overwatch med de animerte filmene. Ja. Det synes jeg er en sykt bra måte å fortelle loren på. Ja, det er ganske kult. Så det var også ganske kult der de hadde noen sånne tegneserier. Ja, jeg har ikke fått med meg. Nei, ok. Det synes jeg var litt tøft. For det var liksom ikke som å lese manga. Det var liksom med voice og, og legendary. Ja, det har jeg fått med. Og animasjon, skulle du si. Ja, det tror jeg fikk med meg. Nei, jeg fikk en legendary. Nei, faen, du får jo bestandig, du. Jeg må se hva det var. Åh! Hei, ja. Nei. Mindre damage da, men... Det er ikke bestandig at det stemmer, det er prosent, kanskje. Nei, det var... Det kommer litt an på hvilke skills du bruker og sånn. Ja, skjønner. Faen, har du gått rundt nå? Ja, det har vi oss. Ja. Her oppe, kanskje. Har ikke oss vært inn i hvert fall. Halla! Det er ikke så mye mobs, skulle jeg si, som går rett fra tidligere nå. Det var... Alt er nytt, tror jeg, eller? Jeg kjenner i hvert fall ikke igjen noen fra tidligere. Nei, det er kanskje ikke. Det er litt sånn nytt hver-akt, sikkert. Ja, det er det. Ja. Det er noe litt greit også, da. Ja, det er jo bare slåss mot sommer folk hele tiden. Ja. Så det er litt sånn at de har egne zoner, da, ikke sant? Det er omhøret til klima, ikke sant? Ja, det er sant. Ja, oppi her så er det noe. Nei, det er jo Askeladden. Ja. Og så skiter han færre år, så jeg vet ikke om du er ferdig med. Hei du. Jeg liker at han er skikkelig varm da. Sånn varme farger, og så er det kaldt rundt oss da. Ja. Det er veldig fint da. Sånn lysmessig. Ja. Her var det mye... Han må ikke stå i skit, nei. Har du på Ocean? Ja. Jeg må bruke den, da. Det er en trygg vildtunge. Nei, ja. Så får du et liv hvis du plukker opp de røde bollene der, da, hvis ikke du har fått til meg. Stemme. Jeg satt ut der fella mi, da. Eller hva han skal kalle det, hva heter han? Sentinel turret. Turret. Ja. Jeg har ikke brukt dem før nå. Jo da. Ok. Nå skal vi finne larder. Vet du hva en larder er? Ja. Nei, hva er det for? Nei, jeg vet ikke.
Det ser jo fint ut da. Ja. Faen like her, jeg syr deg da. Oi, hva du gjorde nå? Jeg fikk ikke fram innenfor det, folk. Åja, er det litt sånne her sømmåning-greier, eller? Ja, sånn fetisja og... Ikke sånn fetisj som du tenker på. Liksom, ja. Kjenner frem noe, Kara. Ja, du ser nok hvor mye sånne små folk som heter meg. Ja, du fikk en achievement forresten. Complete all quests in Ariat, ja. Nei, det var ikke den. Ja, det var last bøker. Ja, ok. Det er flink til å lese. Ja. Åh, levler. Nå fant jeg oss larder, Jørn. Hva var det da? Nei, jeg vet noe ikke, så kan du se. Hva er en larder, jeg? Ja. Åh, det er en boss her. Ja, men nå er oss i the larder. Åh, faen, jeg kommer til å se over... ja. Faen, jeg vet ikke hva det er for noe. Jeg er for noe. Ja. Det er søskenbarnet til en Asmodan, kanskje? Spørs ja. Ja, litt lignet litt, på en måte. Litt for grann, kanskje? Flask fra bena, ja. Skal være med til menta. Flesk er jo flask, vet du. Ja. Ja, hva gjør du da? Å gjøre en spytte. Ja, så må ikke stå i skitt, da. Oi, sånn. Hopper, ja, det er lavaen er min. Det er en sånn trinket ja, okay. Jeg har. Men dere grønne her bør ikke stå til da. Nei. Ja. Han var vanskelig da. Da. Nå skal vi se tilbake til ja. Town. Vi har sånn der Freddy Krueger. Han skulle da si. Ja. Men Asmodan. Hæ? Oi, hei! Halla! Hva kan han si? Nei, vi får se på skjermen min, da. Oi. Kjem det jo stenen, Jørn. Svart sten? Ja. Ja, men... Det var vi som fant den. Den var jo vår. Ja. Det var dumt, da. Ja. Ja. Skal vi se om det er noen skaper, da. Få se noen nye handsker... nye bua da. Hva var det du skulle komme på å gjøre, Jørn? Det var en finner. Nei, hva var det jeg skulle komme på å gjøre? Nei, ser du en gul mann på skjermen din? Åja, faen, reparere. Ja. Reparere. Da må vi gå til en Hedrig. Ja, halla Hedrig. Så først skal jeg bare selvers. Du kan oppgradere... Bort med seg. Blacksmithen din, da. Åja? Hvis du har litt peng. Ja, har han nesten 700 000, da. Ja. Er det nok det? Det tar mye tid, men du har kiss. Tråk på nederst der, da, vet du. 5000, da. Du må gjøre det mange ganger, kanskje. Ja, ja, ta litt sånn der, ja. Sånn, ja, og så tråk på... Nei, du må bli høy og leve. Men der blir du etter kvart, da, vet du. Der er reparer. Ja. All items. Ja. Da blir det bra, så. Det er bedre å gjøre deg rik enn å kiss. Ja, men nå skal vi fortsette neste gang. Ok. Ja. Ha det. Ha det.